Takk, president. I løpet av debatten så har både Senterpartiet og Arbeiderpartiet vært oppe her og kritisert Høyre når det kommer til psykisk helsevern. Men bare siden januar i år så er gjennomsnittlig ventetid økt til 54 dager for barn og unge i psykisk helsevern. Og særlig ser vi den økningen innenfor spiseforstyrrelser. Og en sånn økning, det krever, president, at vi gjør noe. Og derfor er Høyre opptatt av å prioritere lavterskeltilbud, så vi foreslo 10 millioner kroner mer til i januar, mens regjeringen stemte imot. Derfor er vi opptatt av bedre behandling for barn og unge som opplever alvorlige spiseforstyrrelser. Derfor prioriterer vi i dag 25 millioner kroner mer til behandling for spiseforstyrrelser for barn og unge. Og så er det sånn at Arbeiderpartiet og Senterpartiet må snakke om det er nye eller salderte midler, men det handler om evnen til å prioritere forbi egen ramme. Og jeg tror ikke at barn og unge som opplever alvorlig spiseforstyrrelser, eller foreldrene, er opptatt av hvordan det gjøres. De er opptatt av at det blir prioritert penger til at flere får hjelp raskere, og det må være det viktigste, president. Så var representanten Myhrvold fra Senterpartiet inne på fastlegeordningen og snakket om handlingsplanen som ble lagt frem under Solberg-regjeringen. Det var en handlingsplan som var utarbeidet i tett dialog med både Legeforeningen og KS, og der det er oppslutning rundt de 17 tiltakene som ligger inne, at det er de vi skal jobbe med fremover, og den rammer på 1,6 milliarder kroner. Og Arbeiderpartiet og Senterpartiet hadde muligheten i det reviderte nasjonalbudsjettet her, president, til å prioritere mer penger til å styrke og stabilisere fastlegeordningen, men den velger altså ikke å benytte den anledningen, i motsetning til Høyre, som faktisk gjør det, og prioriterer 200 millioner kroner mer til fastlegeordningen. Og det å faktisk prioritere fastlegeordningen, det bidrar jo også til å ha stor betydning for ventetidene inn i sykehusene, for hvis folk også får hjelp gjennom fastlegen, gjennom kommunehelsetjenesten, ja, så slipper de kanskje å oppsøke mer behandling, for eksempel i spesialisthelsetjenesten. Så vi prioriterer både psykisk helsevern, og vi prioriterer også mer midler til å stabilisere og styrke fastlegeordningen, og det skulle jeg gjerne sett at regjeringspartiene også gjorde, men det velger jeg altså ikke gjøre når jeg har muligheten til det i dag.